Norge hadde vært i krig i 5 lange år. 8. mai 1945 kom endelig freden. Avisene kunne igjen trykke sine forsider uten tanke på sensur. Med freden kom også oppgjøret med dem som hadde begått krigsforbrytelser, og med de nordmenn som hadde samarbeidet med de tyske okkupantene. Når det gjelder ugjerningene på arkivet, ble det ført krigsforbrytersak mot de tyske gestapistene, og landsvikssak mot de nordmenn som hadde hjulpet og samarbeidet med Gestapo. På den symbolske datoen 9. april 1947 startet Agder lagmannsrett krigsforbrytersaken mot gestapistene som hadde arbeidet på arkivet. Følgende 6 ble stilt for retten. Sjefen Rudolf Kerner, Friedrich Lappe, Paul Glom, Friedrich Meyer, Heinrich Willfyr og Franz Grohmann. Tiltalene gjaldt grov tortur samt drap på 37 sovjetiske krigsfanger. 3 av gestapistene ble aldri tiltalt. Lepicki og Paul Heinze hadde blitt sendt til Tyskland høsten 1944. De kom på kant med Kerner, og brutalitet og bruk av alkohol i tjenesten var blant forklaringene. I tillegg ble aldri Hans Petersen stilt for retten. Han begikk selvmord i en av cellene på arkivet i påvente av rettssaken. Kerner, Meyer og Glom ble først dømt til døden, men etter anke til Høyesterett ble dommene gjort om til livsvarig fengsel for Kerner og Meyer, mens Glom ble dømt til 20 års fengsel. Lappe, Willfyr og Grohmann fikk til slutt mellom 18 og 6 års fengsel. Alle de dømte slapp ut før tida, og i løpet av få år ble alle de tyske gestapistene benådet, det vil si at de slapp å sone lenger. Og innen utgangen av 1953 var alle sluppet fri og sendt tilbake til sine hjemland. Det betyr at i praksis sonet gestapistene maksimalt 8 år for sine ugjerninger på arkivet. Så til oppgjøret med nordmennene som jobbet på arkivet. Etter krigen ble det reist landsvikssak mot rundt en tredel av de norske ansatte på arkivet. 9 nordmenn var beviselig til stede mens fanger ble torturert under forhør ledet av Gestapo. 5 av dem ble dømt for selv å ha deltatt i torturen, deriblant tolkene Jørgen Myhre og Jakob Rynning. Den mest delaktige var uten tvil kristiansanderen Ole Wehus. Han ble tiltalt for sin avgjørende hjelp til opprullingen av norsk motstandsbevegelse og for sin aktive medvirkning til tortur. Ole Wehus ble dømt til døden og henrettet på Akershus festning 10. mars 1947. Av 25 nordmenn som ble henrettet etter krigen, var Wehus den eneste fra Sørlandet. Jeg er dømt og ferdig med det. Overgrepene og torturen som foregikk på arkivet sjokkerte og opprørte folk etter frigjøringen. Gjennom rettssakene ble det tatt et oppgjør med disse ugjerningene. Men historiene fra arkivet berører oss. Det er fortsatt viktig å stille seg spørsmålet. Hvordan kunne det skje?